sammen, jeg er Sofie, og velkommen tilbake til Soy Luna-bloggen. En av mine favorittting å se på nett er når folk tar gamle ting og gjør det om til noe nytt. Ikke bare er det bra for miljø å resirkulere gamle ting, men det er også noe nytt og unikt som ikke så mange har. Noe jeg elsker. Og jeg vet ikke med dere, men jeg har så mange gamle hettegenser og t-skjorter som jeg ikke bruker lenger, eller som jeg har vokst ut av. Jeg har derfor noen gode ideer til deg om hvordan du kan få den til å bli noe veldig kult. Se på denne for eksempel. Jeg pleide å elske den. Jeg synes motivet er så fint, og jeg bare elsker fargene, men jeg bruker den ikke lenger, så jeg tenkte å lage den til en søt pute. Så vil jeg lage noe som jeg er sikker på at Luna vil elske. Legg på hverandre. Det er så enkelt, så la oss komme i gang. Det du trenger er en gammel hettegenser med glidelås foran, lim eller nål og tråd, en pute eller materiale til å fylle puten med. Du trenger også saks. Husk å spørre en voksen hvis du trenger din. Begynn med å brette ut genseren over bordet. Slik som dette. Vi har lyst til å beholde denne delen her på midten, så det vi må gjøre er å klippe rundt her. Det kan være litt vanskelig å klippe gjennom hettegenser siden stoffet er så tykt, men om du får problemer eller trenger hjelp, er det bare å spørre en voksen. Så, dette er den delen vi har igjen til puten, men ikke kaste vekk ermene, for de skal vi bruke senere. Så legger du den utover bordet ditt, og tar limet. Begynn fra midten og lim hele veien ut i kantene. Det er viktig at du bruker et lim som fungerer godt med stoff, fordi du vil ikke at puten din skal falle fra hverandre. Det er viktig at du limer hele veien opp til glidelåsen slik at den holder seg sammen, men pass på at glidelåsen er litt åpen slik at du har muligheten til å dra den ned senere. Om du er veldig ambisiøs, kan du selvfølgelig ta og bruke nål og tråd og sy om kanten også. Deretter tar du da nederste halvdel og bretter den over. Men pass på at det er en liten del på toppen, så du kan brette over den delen igjen. Slik, og da er det bare å vente til limet tørker. Når limet er tørket ferdig, er det bare å trekke ned glidelåsen og vende puten slik som dette. Slik, og når det er gjort, er det bare å fylle inn puten, og du kan egentlig bruke hva du vil. Du kan bruke gamle strømper eller materialer som du har kjøpt på butikken. Alt mulig mykt fungerer fint. Se på dette. En superfin pute. Og jeg synes det passer utrolig fint med dette motivet på forsiden. Men vet du hva? Hvis du ikke har noe å fylle pute med, så kan du bare putte pyjamasen din oppi, for eksempel. Og husker du at jeg sa du skulle beholde ermene på denne jakka? Det skulle du, fordi vi skal lage dem nå til noen leggvarmere, og alle vet at leggvarmere er et must for å fullføre et antrekk til rulleskøyter. Og det er også så enkelt! Så vi skal begynne med å klippe armene her og her. Husk å spørre foreldrene dine om hjelp før du tar og bruker saks. Når du er ferdig med å klippe armene, vrenger du dem ut slik som dette her. Slik. Nå skal jeg ta livet mitt og legge helt i kanten ved armen her. Og dette gjør jeg ved å lage små dotter hele veien. Som du ser er limet veldig rennende, men det går helt fint.
Etter å ha gjort det, tar du og bretter om kanten, slik som dette her. Og holder deg gjerne noen sekunder. Så er det bare å snu ermet om på den andre siden. Og gjøre akkurat det samme. Lag noen små dotter. Og brett den over. Som du ser, skapte dette her en søm som hindrer stoffet i å falle fra hverandre. Og når limet tørket, er det bare å vregge den tilbake riktig veien. Og det er nå mora begynner, for det er nå vi skal dekorere. Som dere ser, har jeg kanskje begynt litt allerede. Jeg har satt på disse diamantene her for at det skal matche de fine sløyfene som dere ser på siden her. Og jeg tror jeg skal prøve å lage et lignende mønster til denne her. En annen idé til dekorasjon kan vel være å bruke stoffmaling. Du kan tegne på noen stjerner og ringene. Eller hva med å legge på noen knapper, slik jeg har gjort på disse her. Slik som det. Og sånn, superkult, ikke sant? Men om du vil ha det litt mer avansert, så kan du prøve å legge til et nytt stoff i tillegg. Slik som jeg har gjort som det her. Du får faktisk være så kreativ du bare vil. Og der har du det, dine helt egne leggevarmere. Supersøtt, ikke sant? Og se på alle putene bak meg. Det er så kul å tenke på at jeg lager dem alle selv. Sjekk ut denne lille greia, for eksempel. Jeg satte på øynene og et nebb, gir det litt mer personlighet. Supersøt, ikke sant? Masse lykke til med å lage dine egne puter og strømper. Og glem ikke å sette flere tips på hvordan du gjør livet ditt litt mer Soy Luna. Ha det bra!